Tro det eller ei, vi har kommet til den 13. episoden av Borvattens Biokala Brawl, og i dag har jeg en fantastisk gjest! Ukas gjest! Velkommen til Frida! Frida min niese. Det jeg ikke. Ja, du det? Ja. Kanskje ikke nesa mi, men niesa mi. Ja. Så, hyggelig at Amos ville være med. Ja, Frida, hvor gammel du da? 4. Wow. Når har du bursdag egentlig? 17. april. Og visste du 17. april? Jeg tror faktisk du har bursdag den 6. 6. april. Og Amos, han har 8. august. Men hvem det som har bursdag snart? Elsie! Lillesøstra til Frida. Og hvem var det som hadde bursdag i går? Mats. Onkel Mats. Det glad at han ligger her? Ja. Det ser ut som han har det kjempegodt. Jeg ser at pelsen går den her veien. Mm, og hvilken vei skal man klappe da? Den veien! Ukens organisme! Ok, da det ukens organisme, Frida. Har du sett ut ei plante som du har lyst til at vi skal snakke om? Der! Den der? Der, rød. For den grønn på den siden der, og så den rød på undersiden. Den her, den kaller vi for trollvandrer. Og vet du hvem som eide den planta her før jeg fikk den? Oldemor. Oldemor, det vil si min bestemor. Ja, hun død. Hun død. For det skjer med oss mennesker, men hun var gammel da. Ja. Hun hadde levd et langt liv. Så det lov. Og det litt trist. Men den her planta, den har vi på stua. Og når jeg ser at sola kommer gjennom sånn, og den rød på under seg rosa sånn, så tenker jeg på oldemor, så blir jeg glad inni meg. Tradescantia. Spatakea. Ok? Tradescantia spatakea. Ok. Se hva jeg har. Oi, pomelo. Hva heter det da? Pomelo. Har du smakt det før? Ja. Husk at du... Lukta. Jeg elsker pomelo. Jeg også. Det kanskje en av mine absolutte ynglingsfrukter. Men jeg har ganske mange ynglingsfrukter da. Har du appelsin? Appelsin godt liksom av og til, når den skikkelig god og søt, sånn som rundt på vinteren, sånn? Ja, synes jeg også. Synes du? Ja. Tror du vi får åpnet den her? Ja. Pomelo er en kjempestor sitrusfrukt, og jeg tror de lagde den ved å krysse to andre sitrusfrukter, men jeg husker ikke hvilke. Men jeg vil si at den smaker litt grapefrukt, men ikke så bitter som grapefrukt ofte. Ja. Og så er det nesten som å plukke i stykker en dyr. Jeg vet ikke hva det er, plukke i stykker. Nei, det hørtes litt grovt ut. Det er nesten som å gjøre opp et dyr. Au! Ja, liksom for å... Se her. Vil du smake, Frida? Ja. Har vi funnet en god pomelo, eller har vi funnet en dårlig pomelo? Med pomeloen så må du ta av alle hinnene, fordi de smaker ikke så godt. Ja. Den her var ganske liksom tøff. Ok. Den lille ensomme mus. Det var en liten mus som var så ensom. Hun bodde på et lite kontinent. Hun synes ofte livet var så slitsomt. Ja, hun synes ofte livet var på vent. Som musa sa: Jeg venter, jeg vant livets jeg er venneløs.
Jeg ofte mørkt til sinns og sur og sint og bøs. Jeg syns at noen kunne være litt generøs. Jeg lei. Lei! Nei! Det var en liten mus som var så lei. Hun bodde i et ganske lite hus. Huset bodde en liten søt familie, og familien de levde i sus og dus. Musa sa, jeg venter, jeg vandrives, jeg vender løs. Jeg ofte mørkt, sint og sur og fet og bøs. Jeg syns at noen kunne være litt generøs. Jeg blir sjalu. Det var en liten mus som var sjalu. På folkene som hadde det så bra. Og plutselig kom store, stygge katten. Kan tenke deg hva musa ropte da. Jeg venter, jeg vandrives, jeg vender løs. Jeg ofte mørkt, sint og sur og sint og bøs. Jeg syns at noen kunne være litt generøs. Jeg blir slem. Det var en liten mus som var blitt slem. Slem? Slem! Så skjedde noe nydelig en dag. Fellesmøte i et felles hjem. Tre sjeler i det samme klokkeslag. Og fruen pekte direkte på sin katt og sa det er da greit at du skal jakte hver natt på fugler og fiskere og snille lille mus. På snille lille mus, snille lille mus. Av meg så får du kattebad, kattebad på kattebad. Og her får du en annen ting, en ting som sier klingeling. Så vet jeg at du er på vei. I småsene er så rett på deg. For nok har lukket seg til kort. Da ser du til å hoppe opp. Var så glad, for livet hadde tatt en deilig sving. Hun danset rundt og ropte høyt hurra! For vennen hadde ordnet opp i ting. Jeg ventet, jeg vantrivdes, jeg var venneløs. Jeg var ofte mørktesint og sur og sint og bøs. Men plutselig var fru Fortuna veldig generøs. Og nå er jeg glad. Nå er jeg glad. Nå ba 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 ba